Her har vi en all-in-situasjon fra sidebordet. Det er S. Knekt som kan avgjøre turneringen, møter dame 8. Det er mulighet her for Øyvind å kunne ryke ut. Han sitter med cirka 4,5 pluss noen 25, cirka 4,8. Yes. Ingen hjelp i floppen, bortsett fra at det plukker opp et høledrag. Nå kan også en sekser holde ham i livet. Der kommer dama, som betyr at det er S-et og bare S-et som kan slå ut. Øyvind på river. Og med en otter så er dette topar for den to ganger Norgesmesteren som er tilbake her. Og det er jo klart at dette kan snu fryktelig fort, dette gutter.